her på Hjertnes kulturhus i Sandefjord så holder salen på å bli fullstappa. Det er fordi at det kommer en stor gjeng og skal høre på Ole Robert Reitan. Og han skal motivere dem, for dette her er nemlig hans ansatte. Og han tror at i løpet av dagen og morgendagen så blir hans kjede bedre. Men hvordan går det til? Hvordan håper du på å forbedre kjeden din ved hjelp av sånne ting som dette her i dag? Jeg tror at det handler mye om samhold, og så handler det ikke minst om kunnskap, for kunnskap er kilden til all type selvtillit. Altså når du vet hva du holder på med, og vet hva du skal gjøre om dagen, og du vet at de andre gjør det de skal gjøre, så utvikler man en slags selvtillit i forhold til at du går på jobb med litt rakere rygg. Når du gjør det, så trives du godt, og når du trives godt, så sprer du trivsel til dem rundt deg, så skaper vi et godt arbeidsmiljø. Men hvordan skal du skape mer kunnskap og selvtillit fra scenen i dag? Nei, vi starter jo veldig sånn helt tilbake til basic med historien om Reitan-gruppen og hvor vi kommer fra, hvorfor vi åpnet den første Rema-butikken og hva som var tanken bak det. Og så utvikler vi derifra til ja, mer nye ting og middag under hundrelappen og kampanjer og alt det som vi holder på med som er spennende. Hva er det du håper på at regionen din skal få ut av disse to dagene her? Ekstremt inspirerende for oss å få Ole Robert til å snakke om Rema, merkevaren, om kultur og filosofi, og liksom skal skape litt guts i oss som jobber i butikkene og på regionskontoret. Hvordan pleier de ansatte å reagere på dette, eller altså, hvordan pleier stemningen å være når disse to dagene er over? Vi regner med at stemningen står i taket. Det vi skal få bli fortalt og det vi skal se er inspirerende, og jeg tror alle som sitter her gleder seg. Hva er det som er historien bak korte trekk? Det startet med min bestefar i 1948, som drev butikk i Trondheim, og som gjorde det på glitrende vis, og som var et bankende hjerte i sitt lokalsamfunn, og var engasjert i alt som foregikk rundt seg, og kjente alle kundene sine, og var på fornavn og med alle husmødrene i nabolaget, og hadde kallenavn på alle barna. Og ja, helt at det å være bevisst på hva man kan gjøre ut av en dag i dagligvarerbutikken, det tror jeg er veldig viktig. Så det er jo kanskje det aller vesentligste. Og så er det jo grunnideen til Rema 1000. Lave kostnader, lave investeringer, lave priser, masse folk, mye glede. Så det er jo utgangspunktet. Jeg synes jo i grunn at det her er veldig gode prinsipper. Altså, selvtillit er jo kjempeviktig, uansett hva du driver med. Så hvis han kan sørge for det i løpet av et par dager, så er det tommel opp for det. Vi skal bevege oss videre. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Siste torsdag i september, det er alltid forkorns dag. Og hva er vel mer naturlig da, enn at jeg har vært ute og handlet litt grann? Vi skal lage forkål, denne retten som er perfekt både til fest og til hverdags og i det hele tatt alt. Det er nasjonalretten vår. Og det vi trenger da, det er selvfølgelig litt grann sauekjøtt. Eller får. Vi trenger jo kål. Enkelt og greit. Hel pepper må vi ha. Jeg liker også å ha litt grann mel til jevning. Og vann, det er jo fullstendig gratis. Og så må vi ha en kjele. Og så er det sånn at når du lager fårikål, så skal du ha omtrent like mye kjøtt som kål. Jeg har nesten 1,5 kilo kjøtt. Jeg har 3 kilo kål. Det betyr at vi trenger halvparten av den gjerningen her. Og nå har jo jeg selvfølgelig allerede skrelta det ytterste laget på kålen. Altså det som alle andre i butikken allerede har tatt på. Det gidder ikke jeg å ha i maten min. Derfor er jo den her klar til å bare skjæres i båter. Da er vi klare til å komponere. Det er jo så fryktelig enkelt å lage dette her. Da putter vi får i bunnen. Legger kål oppå. Kålen er jo perfekt tilpasset til kjelen min, vil jeg si. Se på dette her. Det er jo perfekte lag.
Og så liker jeg da å ha litt grann mel per lag. Holde dette her for å jevne litt, sånn at det liksom ikke bare blir vann igjen. Og så skal vi jo selvfølgelig ha pepperen. Og da vet jeg at det er en del som liker å ha pepper i en egen sånn pose, sånn at du kan plukke det ut etterpå. Det synes jeg er bare tull. Jeg liker peppersmak. Det er her som skal spises underveis. Og så bygger vi jo bare videre. Legger på kjøtt. Fettsiden ned fortsatt. Og så har jo ikke jeg laget en sånn kjempestor gryte her nå. Men det kommer jo til å bli forferdelig godt, og det er det som er hele poenget. Og så innser jeg nå at jeg fikk ikke plass til all kålen min, men kjøttet er jo det beste, er ikke det? Jeg prøvde i hvert fall, og så har like mye av hver. Så har jeg da gjort klart 3 dl vann, i og med at det blir ca. 3 kg med kjøtt og kål til sammen. Cirka 1 dl per kilo er perfekt. Og det er egentlig så vanskelig det er å lage fårikål, for nå skal vi sette den her sånn på ovnen, og så skal den stå og få putre i cirka 2 timers tid, til kjøttet omtrent detter av beina. Og det trenger jo ikke jeg å stresse så mye med. Det blir nydelig. Skal vi se. Ja, vi kan vel si at kjøttet detter greit av beinet her. Med andre ord, så er denne her klar. Underveis her så har jeg selvfølgelig salta gryta også. Jeg er veldig redd for at ting skal bli for salte. Derfor har jeg heller smakt det litt underveis enn å si det at, vet du hva, du putter opp en neve til å begynne med. Det er ikke noe i min stil, ute. Mat skal jo lages med ganen. Det er det viktigste instrument. Og så har jeg tatt frem tresleiva, for jeg bare har en eller annen greie for meg at jeg synes ikke at fårikål skal serveres fra plast- eller stålsleiv. Det må være av tre. Og da var det klart. Og selv om det er fårikålens dag akkurat i dag, så er jo dette her noe som er perfekt for sesongen. Og det beste er jo også å lage litt mye i dag og la det stå til i morgen, for det er jo i morgen fårikålen er best, altså når den har stått en dag. Det som er best helt ferskt, det er jo brus. Det kommer rett etter oss. For nå skal jeg kose meg. Vi ses.